Viking ligger på tredje. Ja, Perra er god for ham. Lang fart i norsk motorsport også han. Ja, men da må vi bare kjøre det sammen. Inn. Ja, men jeg tror han gjør det, men... Ramte passering her gjør 50-23. Ja, det går fort nå, Perra. Det er jo fort nå. Er det liksom samme avstand som setter inn noen takk her nå akkurat i øyeblikket? Ramte ny passering. Den har vi der, Perra. 45-58. Øvelig tilbake tegnet der. Og jeg sann. Og Krøsa vil være med. Hva er med? Oi, Perra! Hva er det da? Å, så gjør Perra miss! Så gjør Perra miss. Er det noe i forestillingen? Han pleier ikke å gjøre en sånn miss på langstrekket der. Så er det Bøtt også. Kommer ingen opp på den andre plass. Klarer å presse seg fram der. Her skjer det saker og ting. Her skjer det saker og ting, dere. Er det Kai Eidsand som Perra? Det skjedde noe i forestillingen, tror jeg, til Perra. Jeg tror ikke det var noe førermiss. Jeg er inne der. Kai Eidsand går til tredje tid.